Ja, hei venner. I natt og i morgen så har det regnet noe voldsomt. Nå ute ved ettermiddagen så har det gitt seg. Vi står på hovet her for å finne et papir jeg ikke har sett på 8 år, som jeg må levere på butikken til Telefonica før de stenger i dag, hvis vi skal få fiber på mandag eller tirsdag. Ellers blir det utsettelse inntil jeg har funnet det papiret, så det er litt stress her. Ja, sånn er det akkurat nå. Det har jo sluttet å regne. I neste uke så skal faktisk været bli ganske bra. Så vi får besøk fra Norge i morgen. Og så blir det 2 dårlige dager. Og så blir det ikke så verst som langtidsvarselet snart vil vise. Det var vel kanskje litt vel pessimistisk i kaffebloggen i dag. Den følger jo etter dette langtidsvarselet. Da vil jeg bare ønske alle sammen en riktig, riktig god helg. Se på det jævlige været da. Det er nesten sånn at jeg ikke får lyst til å stå opp. God morgen, venner. Strengt tatt er det en grusom morgen. Dere hører sikkert lyden av regnværet. Jo, akkurat så vær i Stavanger jo. Det er bedre vær i Stavanger. Bare se hvordan det var i Stavanger i morges. Regnvær, det er skikkelig deprimerende. Men det er faktisk et verre problem nå. Vi har ikke nettilgang. Vi er frakoblet nettet. Vi skal ha en månedslig kapasitet på 400 gigabyte hos Nordic HDTV. Og dette er ikke deres feil. Dette er Vodafone, som er deres underleverandør, som har fukt opp alt. På det ene nettverket, det gikk jo tomt allerede den 21. i denne måneden, så det er klart at det der skulle ha vært minst 50 gigabyte, kanskje 100 gigabyte igjen. Og på det andre nettverket, det stoppte nå. Det gikk tomt, mens det viste at det var 43, jeg tror det var 41,7 gigabyte der sto på display at det skulle være igjen, men allikevel er det tomt. Men det er også helt feil, den hele bråte, så det skulle vært over 100 gigabyte på det. Så jeg skulle hatt en plass mellom 150 og 200 gigabyte igjen i kapasitet nå. Og nå må jeg bruke nødnettet. Yoigo. Kontant. Med 1 gigabyte. 1 gigabyte. Men den varer rekke, den gigabyten. Nei, jeg kommer til å si opp halvparten av mitt engasjement hos Nordic HDTV. Jeg kommer til å redusere de til halvparten, sånn at det bare blir en sånn lite lommenettverk som jeg kan ha med meg når jeg går ut. Kanskje det da vil fungere igjen hele måneden, for i går var jeg faktisk og bestilte fiber. Problemet med fiber er at den sitter fast i huset, du får den ikke med deg ut på tur. Så fiber er ikke så interessant som et ubegrenset trådløst nettverk. Men Vodafone er et jævlig selskap. Hold dere langt vekk fra Vodafone. Når jeg kommer tilbake med fiber, så skal jeg fortelle litt om både Vodafone, om de som enda verre er, de som heter Orange, og Jazztel, som heller ikke er så veldig bra. Men nå er jeg avhengig av at Telefonica er et bra selskap, for det er de som skal komme og legge en fiber. Jeg har foreløpig ikke hatt noen konflikter med de. Faktisk det eneste. Så vi håper på det beste. I morgen kommer det gjester fra Norge. Se dette været. Oi, oi, oi. Nei, jeg har ikke kapasitet til å laste opp mer, for dette her, det går faktisk på mobilkapasiteten. Så jeg kommer sikkert ikke tilbake med kaffeblogger eller noen ting før fiber er i huset, for det koster for mye penger, rett og slett. Dere får ha en riktig god helg. Vi får sikkert en kjekke helg når vi endelig får 2 kjekke gjester på besøk i morgen, men dette synes jeg er jævlig, altså. Ha en
God helg. Nå begynner det stige her oppe. Det begynner å stige.